Din dumme, dumme ku, skjønner du ingenting, eller? Skjønner hva da? Du er dum, du! Du er dum! Hva har jeg gjort? Bare hør på meg! Ok, jeg må videre, du står i veien for meg! Nei, jeg trodde jeg hadde fint, jeg! Slutt en feit ræv, ja! Ringer du for å si at jeg har feit ræv, liksom? Hysj! Hysj! Du, hei, ikke kom her og hysj på meg! Mø! Mø! Mø, skjær!